modus ponens er en av de her logiske uttrykkene som i første omgang virker veldig påfengt, i den forstand at det virker veldig åpenbart, og det virker kanskje som en annen måte å bare si en implikasjon på. La meg bare gjøre fort rede for hva modus ponens vil si. Så modus ponens er ideen om at hvis du har en implikasjon, P impliserer Q, altså P medfører Q, og så får du vite at P er sann, så kan du konkludere, og dette er bare tegnet vi bruker for konklusjon, Q er sann. Det sier bare at hvis du har en implikasjon der en påstand medfører en annen påstand, og så får du vite at din første påstand er sann, da kan du vite også, uten at noen sier det i tillegg, at din andre påstand også er sann. Så et kjapt eksempel er hvis vi sier at P av X, det er påstanden at en viss person X er født i Oslo, og Q er det samme, men person X er født i Norge. Så vi vet at fordi Oslo ligger i Norge, dersom en person er født i Oslo, så er de også født i Norge. Så vi kan si at P av X medfører Q av X. Hvis en person X er født i Oslo, så er de også født i Norge. Fordi det finnes ikke noe tilstand her der en person er født i Oslo, men ikke født i Norge. Og så får du vite at en viss person X er født i Oslo, så kan vi konkludere at den personen X også er født i Norge. Det vil være det samme som å si at ved hjelp av de to påstandene her, dersom vi får vite at Atle er født i Oslo, så kan vi konkludere at Atle er født i Norge. Det gir mening, sant? Det er ikke noe sånn dyp ting her som gjør at det her hvis det virker forvirrende, så vil jeg tro at det er fordi at du tenker på det på en litt mer komplisert måte enn vanlig, men det er bare så rett fram som det er. Her har vi en implikasjon. Vi vet at P impliserer Q, og så får vi vite at P er sann for en viss person. Da vet vi at Q også er sann for den personen. Og det er det vi kaller for modus ponens. La oss bare skrive opp det her. Modus ponens. Det er at vi har en påstand som impliserer en annen påstand. Så får du vite at din første påstand er sann, og det gjør at du kan konkludere at din andre påstand er sann. Når vi snakker om sånne implikasjoner, så kaller vi den første påstanden for en antecedent, og så kaller vi den andre påstanden for en konsekvent. Så du kan se på det her som konsekvensen av at antecedenten er sann. Og det er modus ponens. Så har vi noe som kalles for modus tollens, som er litt annerledes, men kanskje den gir mening der nå. Modus tollens. Det er en som sier at hvis du har en implikasjon med en antecedent og en konsekvent, og så får du vite at konsekventen ikke er sann, da kan du konkludere at antecedenten heller ikke er sann. Og kanskje det ikke gir mening med det første, men hvis vi tenker på at her sier vi at en person ikke er født i Norge, hvis vi bruker det eksempelet her. Her sier vi at Atle er ikke født i Norge. Atle ikke. Håndskriften min blir bare verre og verre. Ikke født i Norge. Da kan vi konkludere, nesten som en selvfølge, at Atle ikke er født i Oslo. Jeg tror håndskriften min blir verre fordi jeg prøver å skrive fort. Fordi jeg har ikke lyst til at du skal kaste bort tida di med å se på at jeg skriver ting, men kanskje det blir en verre video av den grunn. Atle ikke er født i Oslo. Og det gir mening, fordi hvis en person ikke er født i Norge, så kan de heller ikke være født i Oslo, fordi hvis de var født i Oslo, så hadde de vært født i Norge. Og det er modus tollens. Dersom du har en implikasjon med en antecedent og en konsekvent, og så får du vite at konsekventen ikke er sann, så kan du konkludere at antecedenten heller ikke er sann.
Og det gir jo mening, fordi dersom antecedenten var sann, så ville denne konsekventen også vært sann. Forholdet mellom modus ponens og modus tollens er noe vi kaller for et kontrapositivt forhold. Det der vi sier at hvis vi har P impliserer Q, så er det kontrapositive at ikke Q impliserer ikke P. Og det er jo forskjellen mellom modus ponens og modus tollens her. En annen ting man kan gjøre dersom man har en implikasjon, så kanskje vi kan skrive det opp her. Det her er kontrapositiv. Vi har også noe som kalles for konvers av en ekvivalens. Sorry, ikke ekvivalens, av en implikasjon. Konvers, det hvis vi har at P impliserer Q, så er det konverset av det at Q impliserer P. Men vi kan bruke det eksempelet her for å vise at den konverse av en implikasjon ikke nødvendigvis alltid er sann. Fordi det her vil være det samme som å si at okay, hvis en person er født i Oslo, så er den personen født i Norge. Men det her er det samme som å si at hvis en person er født i Norge, så er de også født i Oslo. Men det vet vi jo at ikke alltid er sant, fordi hvis en person er født i Trondheim, så vil de være født i Norge, men ikke i Oslo. Så hvis du vet at denne implikasjonen er sann, så er ikke det det samme som å si at denne implikasjonen er sann. Men i det kontrapositive tilfellet, hvis du vet at den implikasjonen her er sann, så vet du også at den implikasjonen her er sann. Det er det vi kaller for modus tollens. Men så har vi også noe som kalles for en invers. Invers. Og det vil være å si at hvis du har en implikasjon, så er den inverse av din implikasjon å lage en negasjon på begge sider her. Men nå er det heller ikke sånn at hvis du vet at denne implikasjonen er sann, så må også denne være sann. Og vi kan også bruke det eksempelet her for å vise det. Dette vil være at en person ikke er født i Oslo, og dette er at en person ikke er født i Norge. Og vet vi at dersom en person ikke er født i Oslo, så er de ikke født i Norge? Nei. Fordi dersom en person ikke er født i Oslo, så kan de for eksempel være født i Bergen, og da vil Q fremdeles være sann. Så den implikasjonen her holder ikke. Og grunnen til at jeg tar opp det her, det er fordi at de to her, hvis du vet at en implikasjon er sann, så er det å anta at den konverse og den inverse av den implikasjonen er sann, det er en veldig vanlig feil som studenter gjør veldig tidlig i logikken. Men forhåpentligvis, hvis man lærer det tidlig nok, så kan man også slutte å se på det på den måten.